lytter til Meyer Haugens topplederpodcast med Siv Jensen og Petter Meyer. Podcasten hvor du blir enda bedre kjent med norske toppledere. Jeg tenker at jeg gjør så godt jeg kan, og gjør så god jobb jeg kan, og håper at noen tør å si fra til meg, og det opplever jeg heldigvis da, hvis jeg gjør noe som dumt, og så prøver jeg å endre adferd, og må ha selvtillit nok til å tørre å innrømme feil. Og det gjør jeg, og jeg ikke redd for å si unnskyld hvis jeg har gjort noe dumt. Og det jo viktig, tenker jeg, at du som leder, at du evner å ja, se deg selv, og, for det vanskelig, og det også ikke blir et ekokammer med at alle enige med deg rundt. Ja, Siv, i dag har vi en spennende gjest, og dag skal vi litt mer på din hjemmebane, litt sånn bank og finans og penger og compliance og etterlevelse. Og, hva tenker du om det? Ja, det et spennende tema, komplekst tema, men vi har jo en gjest som vil være helt ypperlig til å forklare disse tingene, og det nemlig Klara-Lise Aasen, som konsernsjef i Sparebank 1 Østland, og velkommen til oss. Du, tusen takk. Kjempeartig å få bli invitert hit. Og vi har ordentlig glede av oss. Og det jeg tenkte vi skal, vi pleier ofte å se hva vi lurer på da. Det ikke sikkert Siv lurer på det, men jeg lurer på liksom, hvordan går dette med, hva skjer med bank- og finansbransjen fremover, hva trender, hva med internasjonalisering, dette med kunstig intelligens, alt dette her, og oppi det her skal du lede den gjengen. Ja. Så alt dette er vi litt nysgjerrig på. Du, vet du hva? Dette jeg sier jo at jeg har drømmejobben. Dette en kjempespennende stilling å ha. Jeg startet for litt over 2 måneder siden, og det en bankfinans jo en rivende utvikling. Det har det vært egentlig hele tiden. Og ikke minst innenfor de områdene som du nevner nå, vi ser jo både på mulighetsrommet gjennom altså utvikling av finansielle tjenester for kundene våre, mer digitale tjenester, og internasjonale tjenester igjen, at veldig mye åpnes opp gjennom nytt regelverk og så videre, men også det at vi ser at kunden har veldig behov for rådgivning fortsatt. Så det jo ganske spot on på vår forretningsmodell, at vi skal være lokalbank som nær og engasjert, og til stede i lokalsamfunnet. Så både det å tilby kjempebra digitale løsninger, men også være en rådgiverbank superviktig. Og der tror jeg en trend som vi ser fortsetter. Antallet henvendelser på rådgivningsønsker har jo bare økt de siste årene. Selv om folk blir mer digitale, så har de også behov for å snakke med noen. Og ikke minst det med kunstig intelligens, det tenker jeg noe som... Jeg tenker at det en utvikling som kjempebra, for det gir oss en mulighet til å bruke gode verktøy for å hjelpe våre rådgivere til enda bedre kunderettet råd. Så når noen spør meg om vi kommer til å miste folk eller miste jobber på grunn av kunstig intelligens, så sier jeg, tenk heller på det som en kjempebra mulighet til å utvikle tjenesten enda bedre. Så det et område jeg tror vi kommer til å se enda mer rivende utviklinger, også hos oss. Så det kjempespennende. Men du, jeg må spørre deg om en ting da. Ja. Fordi til hva jeg vet, så du den første kvinnelige lederen av Sparebank 1 Østlandet. Og den banken har jo eksistert i nærmere 200 år. Ja. Altså, du må være stolt av å være første dame, men det jo litt flaut at det ikke har vært noen damer der før. Vet du hva? Det mange som har spurt om det. Jeg må innrømme at den første journalist spurte om det her, ja, hvordan var jeg første kvinne? Da minner jeg meg, tenkte ikke på det i hele tatt. For jeg har jo faktisk hatt æren av å være konsernsjef før i Vesle Bank Norwegian en periode, og synes det var utrolig spennende. Og så det jo slik at i disse jobbene i innlandet så sitter folk ganske lenge i jobben sine, og Richard Heiberg som har hatt rollen har vært en kjempebra person i 14 år. Og for 14-15 år siden så var det ikke så mange kvinnelige ledere i bankfinans. Men jeg må faktisk si at nå har det skjedd noe. Mm. Vi ser nå jo 2/3 av forvaltningskapitalen på finansielle selskaper i på børsen ledes av kvinner. Mm. Og 1 av 4 banker i Norge faktisk ledet av en kvinne. Mm. Så det har skjedd litt da. Helt enig. Sentralbanksjefen kvinne. Sentralbanksjefen Ida Bolbakke er jo kvinne. Ja. Så, og så hadde man jo en veldig god finansminister tidligere som også var kvinne. Ja, nettopp. Nei, men jeg tror det ingen tvil om at jeg må si at jeg tenkte ikke så mye på det. Men mange sa at ok, nå var det på tide med en kvinne, men jeg fikk i hvert fall god komfort av vår styreleder og styre at jeg var den beste kandidaten. Det var ikke at jeg var kvinne da, som gjorde at jeg fikk jobben i hvert fall. For den bakgrunnen din, den veldig imponerende. Kan ikke du si litt, for du har jobbet i de veldig store banker og konsulentselskaper, så CV-en din jo kjempeimponerende. Du, takk for det. Jeg synes jeg har vært kjempeheldig. Jeg gikk jo ut som nyslått revisor sent på 90-tallet, og fikk lov til å starte i KPMG. Jeg synes det var et kjempebra sted å starte. Super, jeg anbefaler alle å starte som konsulent eller som revisor, for det en fin måte å få innblikk i små og store selskaper og bli kjent med forskjellige typer virksomheter, så det var superstart.
Så fikk jeg to så små barn etter hvert, og da tenkte jeg, kanskje jeg skal ha en litt mer normal tilværelse. Det klarte jeg cirka ett år. Og så kom jeg meg over i bankfinans i 2006. Da var jentene 2 og 4 år. Og begynte i Nordea, som er Nordens største finanskonsern. 30 000 ansatte. Kjempespennende selskap. Jeg fikk lov til å prøve meg på mange ting i nesten 12 år. Utrolig lærerik fase, virkelig. Men da begynte ungene å bli ganske store, og jeg kjente jo på den litt den tidsklemma å være mye på reise, og hadde folk sittende i 8 land, for eksempel. Så det var ganske mye reising, så når jeg da fikk muligheten å begynne DNB, så var det en super anledning også å være, altså hovedkontor 20 minutter hjemmefra, var supert. Og var der i 3 år. Veldig bra sted å være. DNB er et supert selskap. Definitivt. Og hadde store muligheter til å være med å påvirke i DNB. Og så fikk jeg mulighetene når jeg var i starten av 40 år, jeg får lov til å prøve meg som finansdirektør i et børsnotert selskap. Og da tenkte jeg, nå har jeg levd ganske risikofritt i skjul. Ingen vet hvem jeg er, det synes jeg er utrolig komfortabelt. I mange, mange år. Og så tenkte jeg, ok, nå skal jeg ta sjansen. Og da, for en gang du er finansdirektør i et børsnotert selskap, så er du en helt annen synlighet. Investormarkedet, du er i analytikere, kanskje litt i media også. Så det var, tenkte den sjansen må jeg bare hoppe på. Og etter ganske kort tid, så ble jo vi en oppkjøpskandidat for en svensk selskap, Nordax. Og da, etter hvert, så fikk jeg tilbud, eller hva skal jeg si, jeg fikk beskjed om at jeg kanskje kunne ta konsernsjefjobben. Ja, da takket jeg ja til det, og var der i snaue 2 år. Og det var kjempelærerikt. Så når du fusjonerer 2 selskaper, så er det jo bare plass til 1 daglig leder. Så på denne tida i fjor, så visste jeg faktisk ikke hva jeg skulle gjøre. For da visste jeg at nå slutter jeg av min tid i Bank Norwegian, og må finne noe nytt å gjøre. Og da var det masse spennende muligheter som hadde samtaler om. Men jeg tenkte at jeg må velge med hjertet. Og da kom jeg tilbake til DNB en periode i høst. Også veldig takknemlig for den tiden jeg hadde der. Og etter bare et par måneder, alt for kort, det er nesten så jeg skjemmes litt av å være et sted så kort. Men det var denne muligheten her, som jeg sa i sted, drømmejobben altså. Å få lov til å lede innlandets og Østlandets største sparebank. Når du kommer fra Toten, jeg vet ikke om dialekten min kommer godt nok fra meg, men jeg har i hvert fall det. Men den muligheten da, å få lede et konsern som er fullskalabank, 1200 ansatte, som er til stede for kunder, både bedrift, personkunder, organisasjonsmarked og så videre, utrolig artig. Så jeg måtte bare takke ja. Vi skal snakke veldig mye mer om ledelse, siden du har masse ledererfaring, men vi kan ikke slippe disse finans- og bankspørsmålene helt enda. For jeg tror mange av oss som bare er vanlige bankkunder, da, vi tenker kanskje ikke over hvor enormt komplisert regelverk dere må håndtere, altså som skyldes inn fra EU og som norske myndigheter implementerer i en bankende fart. Altså, hva gjør det med bankkontverket? Ja, vet du hva? Det er et kjempegodt spørsmål, og jeg synes dette er noe jeg vet alle banker tenker på. For det er ingen tvil om at regelverk har bare økt og økt. Både antall sider, antall lovverk, og mye kommer jo på grunn av de krisene man har sett, hvor man ønsker mer finansiell stabilitet. For eksempel finanskrisen 2008-2009 var jo en oppløper til veldig mye. Og vi ser jo med det at vi bruker data mer og mer, så blir det et behov for å tenke sikkerhet. Ikke minst fordi at vi ser en økende tendens til svindel, for eksempel, ifra økonomisk kriminalitet, er jo bare økende. Vi taper jo mer generelt i bankverdenen på svindel enn vi taper på tap på utlån, for eksempel. Mm. Så det er ingen tvil om at regelverket er også til for å skape mer like rammebetingelser i Europa. Og så tror jeg at Norge, vi har jo valgt også i mange tilfeller være en av de mest EU-tilpassede landene. Så vi har ofte valgt strengere løsninger på regelverk, tolkning og implementering, så jeg tror alle kjenner på det, at vi er et strekk i det, at du har regler som bare blir vanskeligere og vanskeligere å etterleve, og så må du hele tiden jobbe med prosesser og folkene dine, opplæring og systemtilpasninger, det gjøres ikke over natta. Mm. For det er klart, når du skal endre noen store systemer i store banker, så tar det ganske lang tid. Så det er en krevende situasjon. Men du, hvis vi går tilbake til sånn 90-tallet, ja, så skjedde det jo liksom med veldig store strukturendringer i banksektoren, mye sammenslåinger og oppkjøp, og
politikerne løp og var litt bekymret fordi filialene ble lagt ned og sånn. Ja. Men der gjorde jo bankene veldig mye bra. Og så satt man jo og tenkte, hva med disse stakkars ansatte i bankene som sitter i skranken og deler ut sedler og tar imot innskudd og sånn. De ble jo borte overflødig. Ja. Men det betyr jo ikke at de mistet jobben. Og nå er du inne i en ny bølge. Ja. For å håndtere alt dette compliance-regelverket, hvitvaskingsregler og alt sånt. Ja. Så sa du at det er 1200 ansatte. Ja. Hvor mange av de vil du anslå jobbe med regelverkshåndtering? Å, kjære venner, det er veldig mange. Fordi at vi har alt fra du, altså igjen, du snakker om økonomisk kriminalitet, AML, vi har jo både i første linje de som sørger for at rutinen og alt er i tråd med regelverket, og så har vi i andre linje de som kontrollerer og risikofolk og compliancefolk som sjekker at vi har gjort som vi skal. I tillegg så har du infosikkerhet, data, personvern, du har ekstremt mange som jobber med det. Så det er nesten vanskelig å si hvem som ikke er involvert i det, på et eller annet vis. Og fulltidsansatte er det også veldig mange. Men jeg tør ikke å si akkurat tall, for det kommer litt an på hvor vi setter grensa. Men det er en økende trend, og når jeg ser på veksten hos oss da, de siste årene på årsverk, så er det typisk innenfor svindel, økonomisk kriminalitet, antihvitvaskarbeid, og IT-sikkerhet, hvor vi ser kjempestore investeringer, både i folk og systemer. Men også, men det er litt moro det du sier om at filialene blir borte. Vi har jo ganske mange filialer, vi da. Vi har jo 37 filialer rundt på Østland. Vi har 5 her i Oslo-regionen. Og vi har jo også at kundene kan bestille tid og komme inn på et fysisk kontor i større grad enn veldig mange andre banker. Men bruker kundene den muligheten? Ja, faktisk de gjør det. Vi har masse kunder som bruker den muligheten, og det er ikke bare... Mange spør, ja, men er det bare de eldre kundene på 80-90 år som skal ha en kaffekopp? Det er det jeg tenkte å spørre om, faktisk. Men det er ikke bare det. Det er også folk som skal kjøpe sin første bolig, eller folk som har kommet til en kanskje en vanskelig situasjon som trenger rådgivning, og har lyst til å sitte i et bord og se på en person i 3D, ikke via en Teams eller telefon. Ja. Det er jo veldig spennende, men hvilke andre trender ser du i bankfinans? Vi har pratet om dette med compliance, vi har pratet om internasjonalisering, men hva vil du si, liksom, hvor vil bankfinansverden eller bransjen være om 5 og 10 år? Ja, altså jeg tror at vi vil fortsatt se en mer sammenslåinger av banker, det tror jeg faktisk vi vil se. Vi fikk jo nettopp godkjent vår fra konkurransetilsynet med Totens Sparebank. Veldig gøy. Da kan vi fortsette i tråd med planen der med fusjonen i 1. november. Jeg tror vi vil se mer av det. Nettopp også på grunn av det med ressursbehov og systemtilpassninger på små banker som ofte kan være krevende, som gjør at det er lurt å slå sammen. Men ellers så tror jeg at vi vil fortsette å se at kundene forventer sømløse, digitale, enkle og raske løsninger. Der kommer vi ikke unna. Så jeg tror de bankene som kommer til å vinne fremover er de som klarer å levere i fremtidens bank, altså at vi klarer å være litt i forkant av hva kundene ønsker, og at du har løsninger som der det er liksom one stop shop da, og så vet vi at kundene fortsatt vil ha mange banker, men jeg tror de bankene som vil lykkes godt er de som evner å levere de fleste tjenestene på en enkel og grei måte, men også kundetilpasset. Så det å bruke data og datainsikt tror jeg blir enda viktigere. Jeg vet for eksempel at hvis noen ringer meg fra noen kan selge meg noe i arbeidssiden, så blir jeg bare litt sånn småsur, for jeg synes det passer meg ikke. Men får jeg en sms hvor det står at jeg kan trykke på den og avtale og booke tid selv, så er jeg ganske happy. Og noen andre kunder opplever en helt annen. Så det å forstå hva kunden ønsker av kontakt med banken sin, det er jo noe du kan bruke data og innsikt for å skape enda mer riktige kundeopplevelser. Men du, en sånn kanskje trend eller, er jo dette med digital valuta, krypto kommer det? Ja, altså, hva skal jeg si, det har jo kommet, det er jo ganske aktivt, det finnes jo titals ulike typer kryptovalutaer. Jeg tror, men nå mente jeg mer som sånn allmenn... Ja, som allmenn bruk. Nå er det jo veldig mange som eier kryptovaluta. Jeg er usikker da, om det kommer som et sånn allemannseie. Jeg er litt usikker, fordi da er det viktig at folk skjønner hva de egentlig har investert i. Og jeg vet at det er det mange som sliter med å forstå. Og da tenker jeg at det må skje litt mer voksenopplæring før det blir med allemannseie, tror jeg. Men jeg tror det har kommet for å bli. Men som du sier, nå er det jo noe man investerer i, eller noen investerer i, med selvfølgelig den risikoen som ligger der. Men
Man har jo snakket om trend, eller muligheten for at papirpengene, om du vil, da, blir erstattet av digital valuta og sånne ting. Ja, og jeg tror at det klart kontanter jo hvitvaskingens viktigste virkemiddel, alt jeg på å si. Så det klart at kontanter jo veldig uttrykt i gåsøgne. Vi sitter og har gode kontrollrutiner på det. Når det gjelder krypto, så det jo kjempeviktig at det regulert på en måte. Og at du har sporbarhet i transaksjoner. Da tenker jeg det en mulig gyldig betalingsmiddel. Men dette fortsatt et område som jeg tenker ikke er helt alle man sier. Men hvordan synes du, ligger man på reguleringssiden av dette da? Altså, det er jo mange aktører som har inn Finanstilsyn, Norges Bank og Finansdepartement. Ja. Jeg tenker at dette et område som helt sikkert bør ses nærmere på i sømmene. Og så er det jo slik at de registrert, de som altså kryptobørs for eksempel, de jo registrert hos tilsynet. Så det jo ikke slik at det ikke noe regulering der, men jeg tror at det klokt da, enda mer da. Faktisk. Du, altså, dette jo veldig spennende å høre på dere som vel skodd innen bank og finans, men jeg også litt interessert i å høre på hvordan det å være toppleder. Og Sparebank 1 Østlandet jo, hva skal jeg si, det ikke en bank, det en form for allianse, det en sammenslutning av flere. Hvordan lederskapet ditt da, når du måtte må ha litt mer brokete forsamling og lede? Nej, men du kan se si at vi jo fire store regionale sparebanker, og så det en rekke små sparebanker i alliansen som danner en sin gruppering, som da eier en utviklingshub og eier gruppe- og produktselskaper. Og vi har, vi som konsernsjefer, da, vi sitter i de ulike styrene og har samarbeid på tvers gjennom eierskap, og så har vi gode diskusjoner på de ting vi tror det lurt da, at vi utvikler sammen. For det ingen tvil om som vi snakket om i sted, med det økte trykket på regulatoriske og systembehov vi har knyttet til det, så det veldig mange ting vi ønsker å utvikle sammen for å standardisere det som ikke er kundenært eller konkurranseutfordringer med, tenker vi lurt å jobbe med sammen. Men jeg tenker at det å være leder av Sparebanken Østlandet for meg det kjempeviktig å bli kjent med folka. Ikke bare alliansen og det du nevnte nå, for det klart det viktig samarbeidspartnere, men Sparebank 1 Østlandet jo et eget stort konsern, med også eiendomsmegling, og det har regnskapstjenester, og det har, vi både for små og store kunder, og privat og bedrift. Så jeg tenker at for meg har det vært superviktig de første månedene å bli kjent med folka. Og reise rundt, så jeg jo nå på sånn, kaller det tour de kontor på reiserunder. Og signingsverd. Ja, jeg faktisk det. Og det ble jo spurt før jeg startet om jeg skulle ha med meg noen folk. Så nei, det har jeg lyst til å gjøre alene, eventuelt med den som banksjef der. Og det har vært kjempefine menneskemøter, altså det å møte de som jobber ute med kundene, og snakke med de en til en, og høre hva de opptatt av, har vært kjempelærerikt for meg. For det klart, som øverste leder, så får du typisk informasjon kanalisert gjennom 3-4 nivåer, og litt mer kuratert. Du har alltid destillert, liksom. Ja, rett og slett. Så jeg tenker at her får jeg det helt udestillert, og så tror jeg det lurt for dem å bli kjent med sin nye leder. Så det har jeg brukt en del tid på. Og det en superverdifull investering, selv om det blir mange mil for spillen. Hva slags ledertype du da? Hva slags ledertype jeg? Godt spørsmål. Jeg tror jeg opptatt av... Jeg har noen prinsipper da, som jeg tenker og prøver å leve etter, og så lykkes man ut av alt det. Men jeg opptatt av å se folk. Jeg opptatt av at folk rundt meg skal... Jeg vil kjenne dem, og jeg har lyst til å være en leder som involverer og ser folk. Og det handler om å bli kjent med dem, og hva som motiverer dem og inspirerer dem, men også og finne ut hva som trigger folk. For jeg har tro på at hvis du har folk rundt deg, du er leder av, som kjenner at de har tillit til deg, og jeg viser at jeg har tillit til dem, så får du mye mer ut av folk. Så det jo buzzword med psykologisk trygghet, men jeg veldig opptatt av det. Og jeg tenker at den beste måten å skape det er å vise at man et menneske selv, vise at jeg har tillit til folk. Og da har jeg fått høre at jeg litt naiv og av og til litt, kanskje jeg litt for mye tillit, men jeg vil heller ha tillit 9 av 10 ganger enn å heller tape innimellom. Altså. Så jeg har veldig tro på det, å være en tilstedeværende leder og en lyttende leder. Samtidig som så jeg opptatt av det verdibaserte, da. At vi skal, for jeg tror at har du gode folk, og folk som trives på jobb og har en leder de har tillit til, så vil de faktisk levere også. Da leverer de til kundene. Så jeg er heldig overbevist om at det viktigste prinsippet er at en leder skal skape en trygg og god arbeidsplass, hvor folk får lov til å feile, og at de kan kjenne på mening og mestring, så er det første. Og det andre er at jeg har veldig tro på at vi skal ha det gøy på jobb. Det er ikke at vi skal gå rundt og glise hele tiden og tulle, men det handler om å
møter folk på jobb, smiler til folk, hilser på folk, går rundt og spør hvordan folk har hatt det. Bry deg om kollegaene dine. Det er noe jeg virkelig opptatt av. Og samtidig så skal vi drive en bank med prestasjoner og levere på mål, så jeg er opptatt av at vi setter en tydelig retning, tydelig hvor er det vi skal. Og så vil jeg at folk skal være med og finne ut hvordan vi når de målene. Så det blir sette rammer på toppen, men at folk får være med å involvere og påvirke hvordan vi når det. Du, vi er jo et rekrutteringsselskap, da, Meyer Haugen, og vi er jo interessert i det der med, kan man lede hva som helst? Og du har da primært jobbet i en bankfinans. Jeg har det. Men kunne du for eksempel lede en offentlig institusjon, eller en gründerbedrift, eller? Ja, altså, et godt spørsmål. Jeg tror faktisk at det er noen ting som skal ligge til rette for at man er en god leder, og at du skjønner hva du leder. Og så betyr ikke det at du ikke kan gå inn en ny rolle og være helt fersk. For jeg har gjort det før. Jeg gikk jo inn fra finans til risikorolle i Nordea, og jeg kunne jo egentlig ikke så mye om risiko. Men da må du være skikkelig nysgjerrig, og du må bruke tid på å forstå hva søren er du leder, og hva er fagkompetansen, og du må bruke to ører og en munn, og du må lære deg veldig fort. Og så tror jeg de prinsippene jeg sa i stad, de tror jeg egentlig gjelder overalt. Det å være en leder som ser folk og involverer, skaper psykologisk ro og trygghet, og har tillit og fokus på prestasjoner samtidig, det tror jeg faktisk gjelder overalt. Så det tror jeg at man kan lede det meste. Men det krever litt lengre opptrappingstid. Når jeg kom hit, så kan ikke jeg si at jeg er nybegynner, for jeg har jobbet i bankfinans i 18 år. Så jeg tenker, jeg kan jo litt om bank og finans. Så det er jo ingen tvil om at for meg er det lettere å starte en sånn type jobb enn det hadde vært å være konsernsjef for et retail-selskap, for eksempel. Men du høres jo som utrolig trivelig god leder, men kan du bli streng og litt sint og sånn også? Ja, jeg kan det. Og jeg har jo noen baksider, så jeg er for det mest i godt humør, og jeg er opptatt av folk skal ha det bra. Så det er klart at jeg er jo, som jeg sa, kan jo kanskje være litt naiv og litt for snill av og til, men jeg kan definitivt være streng og tydelig. Men jeg har jo mest tro på at det å være streng og tydelig og være, hva skal jeg si, sette stolen der stolen skal stå, det har jeg veldig tro på å gjøre på en og på tomannshånd. Jeg er ikke så veldig tilhenger at man står og viser sin maktdemonstrasjon foran en stor gruppe mennesker. Jeg er mye mer glad. Man skal rose i plenum og rise på tomannshånd. Ja. Så jeg kan definitivt være streng, og jeg hører jo av og til at jeg er veldig tydelig. At hvis jeg er ikke noe glad i å diskutere alt bare for diskusjons skyld, hvis vi har allerede bestemt oss, så tenker jeg vi kan gå til beslutning. Så ja, det kan jeg. Men når du da skal finne nøkkelpersoner rundt deg da, hva er det du ser etter da? Ja, vet du hva? Jeg har noen ting som er kjempeviktige for meg, og det er at folk har virkelig lyst til å gjøre ting sammen med andre. Det å levere ting sammen, at du har fokus på noe mer enn deg selv, og særlig når jeg rekrutterer ledere, så er jeg opptatt av at de skal... Det er fint at de er gode å levere for sin egen del, men de skal lede for et team og sammen med andre, så samarbeidsevner og det fokus utenfor seg selv da, er kjempeviktig. Og så ser jeg at det er folk som brenner genuint for jobben sin. Og annen ting jeg er veldig heldig overbevist om, er at hvis du har en jobb du trives med, og du brenner for det, så gjør du en bedre jobb. Så jeg vil gjerne ha noen som brenner for faget. Så når de snakker seg varme og entusiastiske om IT eller HR eller hva det er, så tenker jeg, dette er en person som jeg har lyst til å ha hos meg. Bra. Du, nå skal vi gå over til dette med personlighet. Da. Det er jo sentralt i mye rekruttering og lederskap. Så nå, Siv og jeg, vi har liksom gravd litt i forskningsfronten og sett på hva som kjennetegner toppledere rundt personlighet. Så skal jeg bare gå igjennom disse, lese de opp, og så skal Siv kjøre sin berømte analyse etterpå. Da. Ja. Er du klar? Ja, kjør på. Stresstoleranse? Den er god. Og det vet jeg ut fra erfaring, at jeg blir jo ofte rolig når det er mye som farer rundt. For jeg kan virke litt sånn happy-go-lucky og snakker jo ganske fort og litt sånn enkel og grei, men jeg vet at når det er tøffe ting som skjer og det er stress, så blir jeg ofte ganske rolig. Ja. Har du høyt energinivå? Ja, det tror jeg. Jeg får i hvert fall høre det at jeg av og til. Det er godt når jeg ikke er helt i form, for da er jeg på litt roligere nivå. Ja, ikke sant? Da er du ned på 100%. Ikke sant? Nei, men jeg vet jeg har høyt energi nå. Jeg får jo energi av å jobbe. Ja. Vet ikke om dere har brukt sånn pulsklokk og ser hvordan pulser? Ja, og jeg får jo ofte blå. Jeg er jo i hvilemodus når jeg har det tøft. Og så er jeg ofte oransje når jeg er litt for stille, så jeg tror jeg trigges litt av å ha det litt travelt. Ja, har du god selvtillit?
Ja, jeg tror det. Men jeg håper at jeg har mer god selvinsikt. Altså ja. Det at du vet hvordan du påvirker andre og hvordan du egentlig er. Og jeg tror jeg er bevisst på mine svakheter. Så tenker jeg at jeg dyrker litt de. Jeg prøver å tenke at jeg skal gjøre mer av det jeg er god på. Ja. Men jeg tror jeg har en god selvtillit. Er det rart å si? Det må jeg bare spørre om. Nei, det er, altså, det med selvtillit da, det er jo en, mange ledere har jo egentlig sånn, de er vant til å bli lyttet til om ikke annet da. Ja. Og det går da til neste punkt, dette med påvirkningskraft. Ja. Tenker du at du har påvirkningskraft på andre mennesker? Ja, jeg tror det, og jeg har jo opplevd det, kanskje derfor jeg synes jeg har vært veldig heldig med min arbeidshistorikk. Jeg har fått lov til å påvirke. Jeg opplever at folk har hørt på meg, og hvis de ikke har hørt på meg, så har jeg prøvd å i hvert fall komme med mine argumenter, men så er jeg ikke redd for å backe hvis jeg ser jeg har feil. Men jeg opplever at jeg har vært i roller som har gitt meg mulighet til å ha påvirkningskraft, og fått lov til å utøve det. Så ja. Er du resultatfokusert? Ja. Nå må du snart ha en spørsmål å si nei på. Nei, men jeg er det. Jeg tror at igjen, da, men som jeg sa, at det er jo mennesker rundt oss som skaper resultater. Så jeg tenker at jeg er helt sikker på at det er ikke pisk og frykt og sånne ting. Det handler jo om å skape gode team som har lyst til å gjøre noe sammen. Da skaper resultater, så ja. Ja. Er du overbevisende overfor andre? Det må du nesten spørre andre om. Men nei, jeg tror... Ja, hva skal jeg si da, Petter? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Er du hensynsfull? Ja, det synes jeg. Jeg er i hvert fall ikke hensynsløs. Så tror jeg hensynsfull. Jeg prøver å tenke at teamet foran individ, da. Og det er jo litt, for jeg er opptatt av at vi skal gjøre ting sammen som team, men jeg vil jo gjerne at individene skal ha det bra. Så jeg tenker at... Det å vise hensyn er viktig, men det er der jeg snakket om i sted, det å være litt for snill av og til. Jeg har jo fått feedback på at jeg av og til kunne adressert dårlige leveranser. Men hvis folk har en syk mor eller noe sykt barn og sånn, så er ikke jeg da tenker jeg at da skal vi vise hensyn. For folk er bare folk. Mm. Besluttsom? Ja. Ja, definitivt. Og jeg der har jeg lært litt gjennom årenes løp da, at jeg er nødt til å bruke litt mer tid på prosess. For når jeg har bestemt meg, jeg ofte bestemmer meg ganske raskt, og det har lært meg nå at jeg får skrive ned litt i beslutningen jeg tror jeg fatter. Og så får jeg, noen ting må man bruke litt prosess på, og av og til tar det jo feil, og da må man tørre å endre beslutning. Ja, siste er jo optimistisk. Ja, definitivt. Jeg er optimistisk på vegne av oss alle, ja. Jeg tenker at vi må jo være optimistiske, og så må vi gjøre tiltak der vi ser at ting går i feil retning. Men jeg har tro på folk. Og jeg tror på at vi får det til hvis vi vil. Så må vi sette de som er vil inn i evnen å få det til. For det er jo, noen ganger så er jo ikke vilje nok, det må evne også. Så jeg har veldig tro på at vi må tørre å være optimistiske for fremtiden. Ja, Sib, hva tenker du her? Befriende tydelig, synes jeg da. Synes jeg det var litt morsomt når du reflekterte rundt dette med selvtillit, og så sa du litt sånn, ja. Er lov å si det? Ja. For det vi ofte opplever er jo at man prøver å være litt sånn kledelig beskjeden og sånn. Men du var rett på, og så var du nesten litt sånn, er det lov? Ja, nei, men jeg må si at jeg blir litt sånn der humble bragging. At man, det er ikke så, jeg tenker vi kan ikke bare stå for det da. Jeg tenker at jeg gjør så godt jeg kan, og gjør så god jobb jeg kan, og håper at noen tør å si fra til meg, og det opplever jeg jo heldigvis da, hvis jeg gjør noe som er dumt, og så prøver jeg å endre adferd, og at man må ha selvtillit nok til å også og tørre å innrømme feil. Og det gjør jeg, og jeg er ikke redd for å si unnskyld hvis jeg har gjort noe dumt. Og det er jo viktig, tenker jeg, at du, som leder, at du evner å se deg selv, for det er vanskelig, og det ikke blir et ekokammer med at alle er enige med deg rundt. Jeg tror det er viktig, apropos det med team, så tror jeg det er viktig at du har folk som tør å ha andre meninger enn deg, som utfordrer meg da, som øverste leder. Det er kjempeviktig. Men du, jeg lurer på en ting. Ja. For at du står her og strutter av energi, og elsker å jobbe, og virker som du bare synes dette er drita morsomt, men blir du aldri sliten? Vet du hva? Jo, og det gjør jeg innimellom, men det er heldigvis veldig sjelden. Og så er jeg ganske god på, når jeg først kjenner jeg blir sliten, hvis jeg har, la oss si, hvis jeg har hatt litt sånn, mye, det er veldig sjelden heldigvis, da. Men når det skjer, så tar jeg meg faktisk en fridag. Og da sier jeg til folk rundt meg at du beklager, nå er jeg ganske sliten, jeg må ta fri. Hva gjør du da, når du tar fri? Da tenker jeg å sove. Jeg tar tro på søvn. Søvn er mirakelkur for det meste. Og så har jeg tro på fysisk fostring. Rett og slett å gå tur.
Og da hører jeg gjerne på et eller annet totalt hjernedødt. Det kan være en podcast. Da hører du ikke på denne podcasten. Ja, ja, da har jeg ikke hørt på denne, den er jo ikke hjernedød. Nei, men jeg hører ikke på, kan være alt mulig, noe humorpodcast, eller det kan også være musikk, alt mulig, eller det kan rett og slett bare være å ha det helt stille. Men turer, og så er jeg glad i å være sammen med venner. Så jeg hadde jo en dag for litt siden jeg var ganske sliten, og da vurderte jeg å avlyse et arrangement, et vennearrangement, tenkte jeg, nei, det må jeg faktisk gjøre, for jeg vet det gir meg energi, og jeg vet at det å være sammen med 2-3 venner er godt for meg. Så det er viktig å ha balanse, da. Så jeg jobber mye, og jeg får energi av å jobbe, jeg er veldig takknemlig for det, men av og til så blir det mye, og da må den tørre å faktisk lytte ut av kroppen. Altså, du er jo, har jo en veldig flott dialekt da, og kommer fra Toten-området, stemmer det? Ja, kjent. Og det vi prater om, det personlighet da, ja. Tror du at ulike deler av landet, så har man da en tendens til ulike personlighetstyper? Ja, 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 det tror jeg. Jeg tror, og det mange som sier at jeg kan ikke være helt totning, for jeg prater alt for fort. Og så har jeg bodd inne i Oslo-området i snart 30 år, jo i slutten av 40 år, jeg er jo en voksen dame, ikke sant? Men det er klart at jeg tror da, at vi har jo noen hypoteser om de ulike typer, hva skal jeg si, steder folk har vokst opp, og så vet vi at det ikke stemmer alltid. Men jeg tror at på innlandet, da, der som hovedkontoret til banken, Sparebanken Østlandet, er jo på Hamar, og så har vi mange andre kontorer, men der, det er jo en ganske, det er hel ved. Det er en solid og ordentlig gjeng, og jeg merker at det er en gjeng som ønsker å konsekvensutrede, det er pro og kon, og det er risikovurdering, og ganske, de ønsker at før en beslutning fattes, da, så skal det være grundig gjennomarbeidet. Og det, tenker jeg, er en innlandskultur som er ganske bra å ha, og som gjør at man har stått seg bra historisk, da. Så det med sparebank institusjonene da, ja. Og innlandet, det er liksom hånd i hanske, det på en måte at man, ja. man tjener pengene først, så ja. Bruker, tenker, yes. Lav risiko, og at man da på en måte tenker at det er som en slags familie de som jobber der da. Ja, og så er det dette med samfunnsansvar som jeg er nødt til å si, en av grunnene som jeg sier at det er min drømmejobb, det er at jo, vi skal tjene penger, vi skal drive en lønnsom bank for eierne, og det gjør også at vi har kapital til å bidra i lokalsamfunnet. På og små og store aktiviteter. Vi har jo gavemidler vi deler ut. Vi har sponsaktiviteter som mest, 9 av 10 sponsavtaler er mot bredde og unge og barn. Og det er kjempemoro. For da tenker jeg at det er vi med å bidra i lokalsamfunnet. Og så har vi kundeutbytte. Det er noe som er ganske spesielt for vår bank og noen få andre banker til i Norge, hvor vi kan gi tilbake av overskuddet vårt til kundene våre. Så jeg er superstolt av å være en del av innland- og sparebankmiljøet. Du, jeg synes at det har vært en fantastisk spennende podcast, Siv. Det vi lurte litt på var jo det der med sånn, alt som skjedde i bank- og finanssektoren. Fikk vi noen gode svar her, synes du? Ja, det synes jeg absolutt. Jeg synes jo i hvert fall sånn sett fra kundeperspektivet, da, så blir man jo litt beroliget av ja, banksjefer som har kontroll, tenker jeg. Ja, og det skal vi jo ha. Jeg tenker vi skal drive en trygg bank. En trygg og forutsigbar bank som er transparent, og vi skal være til stede for kundene våre. Det er kjempeviktig. Det er vårt DNA. Hvis ikke, så er det en annen bank, rett og slett. Og tenkte bare helt på tampen da, så har du dette med trygghet, er jo ja. Selvfølgelig viktig, men så har du også dette med, som vi pratet med innledningsvis i podcasten, dette med kunstig intelligens, ja. Og alt det nye som kommer, så finner jeg akkurat optimumet da, mellom å være ja. Tradisjonstro og trygg, og tenke seg litt godt igjennom, kontra det å også ja. Hive seg litt på det nye. Men jeg mener det er ikke noen motsetning der da. Jeg mener det er egentlig en sammenheng at hvis du skal fortsatt kunne være en trygg og god og relevant bank, så må du bruke de verktøy som finnes. Og AI har jo kommet kjempelangt, og det er jo masse muligheter. Vi har jo utviklet en chatbot som er kjempebra, og vi utvikler den enda mer for å være en god, hva som vi kaller en digital assistent for våre finansrådgivere. Så sånne ting er jo kjempeviktig for å nettopp kunne være en trygg og god lokalbank, det at vi bruker de virkemidler og verktøy som finnes for å gi enda bedre kundeopplevelser. Den der chatbotten, ja. Den har jeg lyst til å prøve, altså, ja, for at de har prøvd så langt, synes jo ikke. Altså, det er ikke så lett å snakke med de. Nei, og jeg vet at det er jo noe som, jeg tenker at det er noe som må bare fortsette å videreutvikles, og det jobbes jo med hver eneste dag. Og vi har et kjempefint team som jobber med det hos oss. Så det blir viktig, for jeg irriterer jo vett av meg også. Hvis jeg stiller spørsmål og aldri klarer å svare, så klikker du i vinkel til slutt. Mm. Så det er kjempeviktig at du raskt får lov til å komme over til å snakke med en person, hvis du ikke får de svarene du trenger. Jeg tenkte vi skulle runde av deg. Tusen hjertelig takk, Clara Lise, for at du stilte opp i podcasten her, og
gratulerer med nesten min ny jobb da, 1. april, det jo ikke lenge siden, for denne er jo podcasten går da inn i juni, så lykke til videre med den viktige jobben du gjør. Tusen takk, og kjempemoro å møte deg og prate om det som jeg brenner for, det jo banken vår. Du har lyttet til rekrutteringsselskapet Meyer Haugens topplederpodcast. Vi produserer også rekrutteringsrådet og stillingspodcaster. Har du forslag til gjester eller tema vi bør snakke om, gå inn på vår Facebook-side Meyer Haugen.